Det er jo kul, ja. Ja, nå er det puls med brød. Puls med brød, ja. Steak, fin dag, oi. Nydelig, altså. Var det netten en kobbe opp bortpå der? Perfekt. Båten ligger der. Så nå er det bare venten kommer på skuddhold, så spørs det om det smell snart. Nå gjetter jeg litt først, han er noe i området, han var opp der i sted. På en 70-80 meter, så vi kommer lang. Han er noe i området, ja. Det blir alltid gjort. Du sier nå at den ligger skildehatten. Gjør det? Ja, du sier blod. Nei, men du sier skildehatten og kan... Ja, men da skal vi få til å hente dreggen. Ja, men faen, vi kan jo ikke... Nei, vi... Den helvete, vi greier jo ikke å se hva vi har hatt. Nei, med en gang opp i ferie.